Jeg antydet i mitt første innlegg, at det var en viss splittelse internt i regjeringspartiet, i og med at jeg kun avleverte en merknad, nemlig at regjeringens politikk står fast, og Soria Moria-erklæringen der fortsatt. Og etter å ha hørt debatten så langt, så må jeg vel si at jeg sitter fortsatt med det inntrykket at det litt sprikende staur. Men jeg skal ikke legge skjul på, som Håkon Haugli sier, at det betydelige utfordringer også i opposisjonen i forhold til å være enige om prinsippet her. Men nå det faktisk sånn at det regjeringen som styrer, og det regjeringen som legger frem saker for denne sal. Nå synes jeg egentlig at den største nyheten vi har fått i dag jo at justisministeren nå har uttrykkelig fastslått fra denne talerstol at meldingen om barn på flukt kommer før sommerferien. Og vi behandlet altså en sak fra Venstre 29. mars i fjor, og da var hovedforsvarslinja til regjeringspartiet at ja, det kommer snart en melding om barn på flukt. Så nå har det gått et år, et nytt Dokument 8-forslag presentert, og nå får vi i hvert fall da en bekreftelse på dette. Nå har jeg hørt statsråder før si på denne talerstolen at det kommer før ferien. Navarsete gjorde det noen ganger om stat- og kommunemeldingen, den kom da et år etterpå. Men jeg håper at justisministeren mer ordholden. Så var det Lise Christoffersen som mente at Trond Helleland og Erna Solberg var uenige, så det var splittelse også i Høyre. Nei, overhodet ikke. Vi har begge sagt at vi forutsetter at alle saker der barn involvert blir behandlet individuelt, at det blir lagt vekt på den bestemmelsen som sier at det skal ta særlig hensyn til barns tilknytning til riket, og at om det ikke gjort en sånn vurdering, så må Utlendingsnemnda selvsagt foreta en ny vurdering. Det selvsagt. Når det gjelder Venstre sine forslag som fremmet i dag, så vil, som sagt, som jeg rakk i en bisetning, Høyre støtte forslag nummer 9, og det tror jeg også kan være nødvendig etter å ha hørt justisministeren. Naturligvis litt vanskelig å svare på hva som innvandringsregulerende hensyn i en 1-minutters replikk, men det kunne vært nyttig for Stortinget å få den saken, eller få det mer konkretisert, for eksempel da i stortingsmeldingen om barn på flukt. Høyre ønsker ikke å gi et generelt amnesti. Vi ønsker ikke å innføre tidsavgrenset opphold, eller at du får opphold hvis du har sittet lenge nok. Vi ønsker at vi får en mer effektiv saksbehandling. Det mest inhumane å la folk sitte i mottak, eller at de sitter uten å ville reise hjem igjen, i årevis, fordi at de venter at Stortinget til slutt skal gripe inn og gi amnesti. Det inhuman politikk, og det håper jeg at denne sal ikke begir seg inn på.